den dagen skulle jeg egentlig hjemover. Jeg kom fra ferie, og så dro jeg samme dagen på Utøya. Fordi det er liksom, jeg har vært der før, og det er årets høydepunkt da. Og så var vi akkurat, hadde vi møte i Storsalen om det som skjedde i Oslo. Og så rett etter møtet var ferdig, så var Akershus og Oslo-delegasjonen invitert på sånn rom da, for å ha et lite møte igjen. Og etter det møtet, så gikk vi ut og var vi ledige da, til å gjøre hva vi ville. Så jeg gikk nedover mot teltene, og så hørte jeg skudd. Og så, jeg trodde egentlig det var skudd først, men så tenkte jeg, det er sikkert bare raketter liksom. Og så, sånn et minutt etterpå, så ser jeg en jente komme løpende, og så kommer det noen jenter til løpende bak henne. Og de gråter og i helt panikk, og jeg visste ikke hva som skjedde. Og så kom det enda en til, som ropte løp, løp til alle sammen, løp for livet. Og da jeg tenkte at jeg visste ikke hva jeg skulle tenke egentlig. Så alle løp jo når de så at han skrek. Men jeg ventet litt, for jeg skjønte ikke helt hva som hadde skjedd. Så jeg kikket oppover mot hovedbygget, der alle hadde liksom løpt vekk. Og da ser jeg at tre jenter blir skutt foran meg. Jo, to jenter og en gutt, sånn 30 meter foran meg. Og da skjønte jeg hva som egentlig skjedde. Men jeg var så nysgjerrig på å se hvem det var, for å vite det, for å liksom klare meg da. Så jeg ventet, og så så jeg en politimann. Han var svær, og hadde geværet på. Det gikk helt rolig. Og jeg så han, og jeg hadde på meg sånn stripte genser da. Og han så jo meg med en gang. Så han tok opp rifla og begynte å sikte på meg da. Men så begynte jeg å løpe innover mot skogen. Og der møtte jeg en kompis fra Hamar, heldigvis. Han var alene, og jeg løp også alene. Så jeg tok med meg han, og vi gjemte oss på klipp. Og vi sto der en halvtime, tre kvarter. Og det var 8-9 meter ned. Og mens vi sto der kom det to gutter løpende. Og så klatret han nedover da, eller han løp der hvor vi sto på klippen der, og han skulle komme seg ned til vannkanten derfra. Og det var bratt stup der, så vi sa at han ikke kom ned her, det kommer til å skli og sånn. Men han sa det går bra, så gikk han forbi nedover, og så det regnet jo skikkelig dårlig vær. Torden og vind og regn og hele pakka. Så han klatret, og så sklei han, og så slo han ryggen i fjellkanten, og så fløy han med huet først ut, liksom. Og han døde. Så han, og der måtte vi stå og liksom se på at han ligger der i 10 minutter, kvarter til etter det. Og så ventet vi da et kvarter igjen til vi hørte hvor skuddene var, for det var pauser mellom skuddene. Så vi måtte høre hvor det var for å vite hvordan det er, sånn at vi kunne løpe videre og gjemme oss. Og så hørte vi skudd, og det var akkurat ved nordkanten av øya. Og det var ikke like langt unna der hvor vi var da. Så vi løpte opp, og så gjemte vi oss under et bygg, en sånn sanitærbygg, dusjer og noen små lugarer da. Og så gjemte vi oss under det bygget, for det sto på nedoverbakke. Og så var det presenning der, så vi dekte oss til med presenning og lå der. Egentlig så hadde jeg tenkt å gjemme meg det stedet der med en gang jeg løp, men det var for langt å løpe, fordi han hadde meg på sikte. Så jeg måtte løpe vekk derfra. Og jeg kunne ikke løpe det stedet der. Men det var mitt mål da, gjennom hele hendelsen, å komme meg dit, fordi det visste jeg var et trygt sted.
Etter at vi satt der, så gikk vi ut fra hjemmestedet vårt. Mens vi satt under det bygget, så postet jeg en melding på Facebook og sendte til storebroren min om at, melding da, om at det var terrorist på Utøya og drev og skjøt folk. Og han skjønte jo ikke alvoret. Så jeg sa til han, les på VG, hør på nyheten eller noe sånt. Og så ble plutselig mobilen min tom for strøm. Så jeg fikk ikke svar. Og Almir som jeg var med, mobilen hans gikk også tom for strøm. Så vi visste ikke hva vi skulle gjøre, så vi bare gikk ut. Og når vi så at ordentlig politi var der, det var to PST-folk som sto der, og når vi gikk ut så sa de løp, hadde oss i sikte, og så løp vi, og så gikk vi inn i bygget. Og der var det en politimann som sto og kontrollerte rommet, og så var det to stykker utenfor, og to-tre andre til i bygget, som hjalp skadde og sånn. Og så gikk vi inn der og satt oss ned. Der inne lå det en jente som var skutt i ryggen. Hun fikk ikke puste. Og så... Jo, hun fikk jo ikke puste, så hun lå der, og så måtte de vente til en bil som kunne komme og hente henne og kjøre henne ned til båten. Og når den bilen kom, så måtte Almir og han jeg var med da, og en politimann, bære henne bort i bilen. Og når de løftet henne opp, for å, det var ikke langt, de skulle bare bære henne ut av bygget 15-20 meter. Når de løftet henne, så ble det litt trykk og napp, og når hun var kommet fram til bilen, så hadde ikke hun puls lenger. Og da satt jeg med håndjern på midt oppi hele greia. Ja, de tok håndjern på meg fordi de mente at jeg var upåvirket. Så når jeg kom inn i det rommet og kikket rundt meg, så sto han politimannen og kikket meg i øynene. Han kikket meg i øynene lenge, 5-6 sekunder. Og jeg kikket han også i øynene, for jeg lurte på hva han ville. Og så... Så sier han til meg om jeg har legitimasjon. Ja, sier jeg. Og så viser han det, og så ser han på meg, og så tar han og sjekker meg på registret. Og snur meg og tar på meg håndjern. Så sier han, du har ikke blitt tatt for noe som helst, du er ikke mistenkt, men vi vet ikke helt hvem du er, så vi må få klarert området først. Så skal du få slippe etterpå. Da tenkte jeg, ja, det er greit. Selv om det er ikke greit å sitte med håndjern. Det var kaldt, det blåste, jeg var våt. Og jeg kunne ikke ta på meg en genser. Alle de som satt der hadde 2-3 genser opp. Og så jeg satt i en genser og en t-skjorte. Den var våte. Og så etter hvert så ble jeg hentet av politiet. Og kjørt ned til båten. Mens alle andre ble kjørt til båten, så ble jeg tatt med opp på kontoret. På kontorbygget på Utøya, og der måtte jeg sitte i et par timer da. Og det var ikke sånn som sitte på en stol med et teppe rundt seg, og det var ikke det. Jeg hadde klissvåte bein, og jeg var helt klissvåt. Og jeg satt på en trapp, og han Breivik satt jo rett i rommet rett over meg. Og jeg satt der og prøvde å høre hva han sier, og hva de sier, bare for å høre. Og satt jeg, det var ikke noe pute eller ingenting, jeg satt på en trapp, og det var kaldt. Og så fikk jeg tilbud om kaffe da. Og så tok jeg meg en kopp kaffe, og så måtte jeg sitte der enda en time. Ikke fikk jeg lov til å gå på do eller ingen som helst verdens ting da. Så jeg ble etter hvert transportert ned til båten, og derfra ble jeg kjørt til Storøya. Og egentlig det kjipeste av hele historien, eller
det med å bli tatt, er jo at når de som var redda gikk forbi, de som ikke hadde sett at jeg hadde på meg håndjern, det var en gjeng på 30-40 stykker som hadde blitt redda, som gikk forbi ned til båten i en rekke. Og alle så på meg, mens jeg sto med håndjern utenfor, og 5-6 politimenn rundt meg. Og jeg hørte rop om at det var innsidejobb, og alle trodde at jeg var med på det, da, de som så det. Så ble jeg transportert over til Storøya, og så ble jeg kjørt til Hønefoss politistasjon der. Og der ble jeg sittende til dagen etter, i en sikkerhetscelle. Det var ikke noe, det var ikke en vanlig celle, liksom. Og der satt jeg til dagen etterpå. Ikke fikk jeg noe mat. Ikke fikk jeg vann. Jeg fikk en brødskive med fiskepudding, som var muggen. Det er helt sant, fordi den lå i sånn pose, sånn folie da, papir, sånn plastfolie. Og så var det grov mugg oppå den, så de hadde bare lagt den i mikrobølgeovnen. Og så gitt den til meg, så den var våt med mugg. Så mente de at jeg skulle spise den da. Og så spurte jeg om å få vann, så fikk jeg beskjed at jeg hadde fått vann snart, men så fikk jeg ikke noe vann. De påstår at de holdt meg så lenge i cella, fordi at jeg sovna, så de gadd ikke å vekke meg for å kjøre meg bort. Og jeg sov ikke, jeg bare lå der inni der og tenkte. Og alle de tankene som jeg hadde da og har nå oppi huet mitt, det er ikke til å, jeg klarer ikke å forklare det på noen som helst måte. Å ligge der og tenke at blant alle sammen, akkurat meg liksom, og for en så tåpelig grunn, altså det hadde vært noe grunnlag, om jeg hadde hatt et eller annet mistenkelig på meg da, for eksempel, så hadde det vært en ting, men helt uten grunnlag. Det er greit, de skulle sjekke meg, og som han selv sa, du har ikke blitt tatt for noe som helst, du er ikke mistenkt, du skal få slippe, sa han politimannen, men det var ikke det som skjedde. De lurte meg da, rett og slett. Og tanken på at jeg ikke visste hvordan det gikk med de jeg var med. Og man får litt dårlig samvittighet da. Med tanke på at de som du var med, plutselig er borte. Og du vet ikke hvordan det går med det. Og jeg prøvde å ringe og alle sammen mens jeg var der ute, og jeg fikk ikke tak i noen som helst. Så fikk jeg avhøre dagen etter. Og der var det bare vanlig vitneavhør da. De spurte meg ikke noe mer enn hva som skjedde og sånn. Så ble jeg transportert til Sundvolden hotell der. Derfor hadde alle sammen dratt nesten. Det var bare foreldre til de døde. Etter det så var jeg inne der, så jeg spurte om rom, tok meg en dusj og var klar til å dra derfra, fordi jeg følte at etter det som politiet har gjort med meg, da, så har jeg egentlig ikke noe der å gjøre. Fordi nå er det liksom for sent, dagen er over. Og den første natten etter alt det skjedde, jeg tror jeg aldri tenkt så mye i hele mitt liv, bare fundert liksom. Jo, så ble jeg kjørt med taxien til Lillestrøm, og der fikk jeg vite at hele familien min hadde leit etter meg. Fordi når jeg satt på cella, så spurte jeg meg for å ringe, og det fikk jeg ikke lov til. Og hele problemet med det er jo at jeg sendte jo melding til broren min når det pågikk, men det var i begynnelsen. Og da var jeg allerede tom for strøm, så fikk jeg ikke sendt han en melding.
Og det sykeste av alt er at grunnen til at bare fordi at jeg ikke fikk ringe og si fra, så hadde alle hjemlandet mitt trodd at jeg var død. Og hele familien min hadde samlet seg, og familier alle kjente her i Norge kjørte rundt og lette etter meg på Rikshospitalet. Og alle andre sykehus rundt om i nærheten. Og på Sundvolden var jeg heller ikke, og politiet ville ikke si fra hvor jeg var. Og moren min trodde også at jeg var død. Alle trodde at jeg var død. Og det broren min, storebroren min, har måttet gjennomgå den dagen. Det er helt forferdelig. Tenk at vi har snakket med han. Når det pågikk, og så svarer jeg ikke på telefonen, og svarer ikke på meldinger, og den er slått av. Og han trodde jeg var død, hva ellers kan det være? Og det gikk rykter om at jeg hadde løpt mot han og ble skutt, og at jeg svømte og drukna. Og så, ja. Hva tenkte du om det politiet gjorde? Altså, som sagt, hadde det vært for et grunnlag, en ordentlig grunnlag for det, liksom. Men ikke at jeg virket upåvirket. Jeg kom inn på rommet og var kald. Iskald i alle situasjoner. Og det er vel det som holdt meg i livet, med tanke på at de fleste som overlevde, de svømte over. Og de fleste som ble igjen på øya ble drept. Og så var det meg, han jeg var med, og 30-40 andre, liksom, som var igjen på øya. Og det var jo som å vinne i lotto, fordi jeg trodde 300-400 stykker hadde blitt drept. Jeg trodde de fleste hadde blitt drept. For det var kontrollerte skudd, og han skjøt ikke vilt rundt. Men, ja. Så jeg synes det er helt forferdelig det de gjorde med meg. Det er uten noe som helst grunnlag, og med tanke på at alt det jeg har måttet gjennomgå. Jeg får ikke sove om lenge siden jeg sover ordentlig nå. Jeg er trøtt hele tiden og klarer ikke å spise og blir bare helt kvalm med tanke på den lyden som kom når han gutten datt fra stupet. Det var en helt forferdelig lyd. Jeg hører den. Når jeg sovner, så hører jeg den lyden, og det er helt forferdelig.